Da vi live. Magnus streamet jo i går, Leech's Title Arena. Det blir ikke like heftig opplegg i dag, men det blir Elite Bullet Arena på Leech's. Som dere kan se her, tenkte å bli med på den, starter om et halvt minutt. I anledning, det kan jeg bare minne om nettsiden vår, offerspillers.com, og så står det kommende arrangementer her. En liten boks til høyre, klikk gjerne inn og se. Særlig de to turneringene vi har nå kommende uke i Oslo. Så skal jeg prøve å kommentere så godt jeg kan fra turneringen med lite tid, men jeg gjør et forsøk. Så kan man også finne gårsdagens stream med Magnus inne på nettsidene våre med direkte link hvis man ønsker å se den. Det var veldig populært, så gjør gjerne det. Så tenker jeg vi går i gang her når turneringen opp og går i hvert fall. Prøver vi å henge med, sånn. Det er bare spillere over 2-2 i bullet rating som får lov til å bli med på turneringer, så nivået kommer til å være ganske bra. Får vi se om vi klarer å henge med. Jeg prøver å bytte litt brikker. Jeg har lite plass til brikkene forløpig, så jeg prøver å bytte litt. Sekunder på resten av partiet, det er ikke mye, men det skal holde en stund i hvert fall. Skal vi se, prøv å bytte den også, få løperen opp der, og sånn, dit, og så presse der, kanskje. Den her også er jo god. Gikk han dit, ja, det var ikke dumt i det hele tatt det. Da får jeg gå dit, bytte den. Nå er den ned igjen, det ble litt passivt dette greiene her, men vi prøver å overleve. Bytte disse to, så begynner det å se ganske greit ut, så har jeg fortsatt bedre tid da. Det er jo, kan det bli ganske lange partier selv med så lite tid, men ja, nå henger den og den potensielt. Ok, dette blir vanskelig å vinne. Ikke så mye brikker igjen på brettet dessverre, så her må vi gjøre det på tiden, tror jeg. Få med den, kanskje. Den der er jo utsatt, det er jo det som er problemet her. Tøft, jeg vil se. Sånn, ja. Det gikk. Det ble ikke så mye, ikke så mye seriøse kommentarer, men seire først i hvert fall. Kan se på toppnivå av de som er med her. 2-8 rating på han her. Ganske bra nivå. Lyden er grei, så bra. Hvorfor man har valgt den layouten på brettet, kunne sikkert valgt noen andre brikker og farger og sånn. Kan du se på det etterpå, om det er noe som frister mer. Fikk vi en god start på det partiet her i hvert fall. Kjører på her. Tok han den. Ok, ok. Dette ser ganske bra ut for svart, synes jeg. Doble her. Kan jeg kanskje gå dit? Nei, valgte ikke gå dit. Det blir mye bytte, men nå peker jeg i hvert fall inn her med løperen, så da har vi en fordel. Den kan bli svak. Masse bønder på lyse farger som kan ryke hvis hesten blir aktiv, men det ser ikke sånn ut akkurat nå. Nå tror jeg han gjorde en tabbe. Det er vi fornøyd med. Skal vi se. Kongen her er veldig utsatt. Det er det eneste som er problematisk.
Ser ut som det grei kontroll, men kommer ned inn her kanskje? Nei. Litt styr dette her, må jeg gjennom med. Det var ikke så bra spilt. Nå blir det remi, det var dumt. Der ja. Fikk jo lurt han, det var stygt gjort, men la gå. Tar det vi får. Sånn. Ok, det var heldig. Men mye som kan skje med så lite tid. Kunne vært høyere lyd, vi kan jo prøve å skru opp litt. Jonas 95, 2-4 i ting. Favoritt på papiret, men masse bra spillere her, så her gjelder det å følge med. Jack. Opp her kanskje. Ja, nå blir dette her små skummelt, spør du meg, men ned med den. Det er så fort gjort å misse nå når det går så fort. Ett minutt på hele partiet, så er alle motstanderne superraske. Det er ikke bare å henge med, spør du meg i hvert fall. Det merker man sikkert også hvis man har spilt litt bullet på nett, at det er høyt nivå, og så er det stort sett alle på nett er kjempe kjapp. Synes jeg i hvert fall. Der kom den, ja. Ryker den. Ja, jeg har fått et sentrum, jeg må få med den løperen der, for den var ikke spesielt god, så da går jeg på her. Da fikk den noe å gjøre i hvert fall. Ok. Ja, disse er bra, men vi har en bonde under. Det er ikke så bra. Gå på med den. Få en ny dronning hadde vært helt greit. Ta det, jeg kan gå dit også. Ja, nå fikk vi gjort det i hvert fall. Ja, det var ganske. Så jeg kunne kanskje gjort det å gå hit for å hindre den. Da kommer jeg bare til å ta der og fornye den trusselen der, og så tror jeg fortsatt det er bra for hvit. Men ok, god start på turneringen i hvert fall, men jeg ser det at det er mange som har full pott for å bli. Så varer det en stund også. Da kommer til å møte masse gode spillere. Prøv å henge litt med her. Det var ikke meningen, men sånn ble det. Da går vi på. Den. Kommer jeg opp her, kanskje? Der, ja. Kan han ta den? Det gjorde han ikke. Da tar jeg i hvert fall den. Så har jeg fått en god hest, som ikke kan plages av disse to, i hvert fall ikke enda. Men vanskelig å spille noe videre her, da. Det står litt i veien, det gjør den jo. Gaffel da, tror jeg både den og den. Det var fint. Sånn. Fortsatt ikke enkelt da å bryte gjennom her. Kan vi kanskje ta den? Gaffel etter de to. Ja. Dekke den. Tror jeg vi den også. Kom oss ned igjen. Ser ikke sånn kjempeoffensivt ut dette her, men da fikk vi i hvert fall en mottrussel sånn. Og så kanskje komme oss opp hit. Det kan vi jo gjøre nå. Ja, jeg tror dette går. Tror jeg den. Ok, den dekket det. Det var ikke meningen, men la gå.
Nei. Går så fort, men de folk er øyne i motstand med en gang. Det går kjempefort, så gjelder det bare å flytte kjapt, egentlig. Det som er typisk er at man på slutten av partiet ønsker å gjøre gode trekk. Så klarer man ikke helt omstille til man må spille raskt. Ja, da kan man ta opp noen partier, for da går det så fort med enkelte. I motsetning til undertegnede. Her må vi gå på et motangrepp, tror jeg, ellers blir vi rent over ende her. Ser litt småskummelt ut, må jeg gjennom med. Prøv å bytte vekk den forsvarsbrikken her, og så se om vi kan skape noe mot kongen. Cool chess 1894. Så er det bare å si fra chatten hvis det skulle være et eller annet med lyd eller lignende bilde, så fikser vi det. Nå må han bare tenke. Det er jo litt småskummelt det som eventuelt skjer i H-linja her. Det må jeg innrømme. Men ikke så mye jeg kan gjøre med det enda, i hvert fall. Han tok den, det overrasket meg voldsomt. Jeg tror jeg går inn her, jeg. Og så prøver jeg å true han videre her. Få den med. Sånn. Nå går han sikkert dit. Nei, gjorde ikke det. Litt overrasket over at han tok en bonde her nede. Han kunne jo prøve å angripe selv. Da fikk jeg litt bedre tid til å angripe, så det er jeg takknemlig for. Den tror jeg rett og slett tar her, og så begynner jeg å forsyne meg. Tok han den. La gå. Hva skal jeg gjøre med den her da? Det var ikke så lett. Sånn kanskje, og så kommer kongen. Der og der. Ja, det er småskummelt det her også, gitt. Ja, det ble litt tøft da. Nå må jeg mellom her med en hest, og så får han bare et slott ned. Ja, det var nok det at det gikk litt trengt på slutten her, med tanke på motangrepet som kom her. Så kan han etter hvert begynne å ta den, var nok. Det var jo helt på jordet. For da får han en så sterk løper ned her. Da kan han gå hit, så kan han ikke ta med hesten, for da tar han bare tilbake. Det var litt teit. Det burde vi ikke gjort. Det burde vi ikke gjort. Ja, flere aktører som streamer på kanalen Follby, så er det jo medlemmer av klubben da. De som er i styret, som har streamet, så jeg kommer til å streame litt. Magnus, ved spesielle anledninger, kommer også til å gjøre det, sånn som i går. Og så legger vi ut alt på nett i etterkant. Men det er jo stort sett hvis det er turneringer eller bare spilling på nett som kommer til å være fokuset på streamen fremover. Og så kommer vi også til å se om vi får gjort noe mer. Det spørs litt hva de som ser på ønsker da. Om det er noe spesielt man ønsker å se på, så er vi fleksible vi. Så ordner vi det hvis det er noe etterspørsel etter noe spesielt. Så skal ikke det være noe problem i hvert fall. Bare spør i chatten hvis det er et eller annet, så skal jeg svare så godt du kan mens jeg blir knust av litt forskjellige på nett her. Det var i hvert fall utfordrende nok å spille ett minutt, så kommenterer jeg. Så da blir både spillet og kommentarene dårlige, men det er typisk. Skal vi se, den er svak. Prøv å presse litt på den, prøv å doble her. Få med begge tårnene inn sånn. Kunne vært bra. Vi skal se om vi får presset litt mer mot den. Kanskje vi kan ta den og sånn ned her. Ok, ok. Mhm. Gå med den da. Få den så langt som mulig. Ja, han skulle bytte en dronning. Det skjønte jeg jo for så vidt at han ønsket. Men da får han bare ta den hvis han vil. Nei, det ville han ikke. Så jeg nesten må bytte litt. Se om jeg får gjort... gjort noe her, sånn, og så gå på med den. Dette ser jo bra ut for hvit. Nå kan jeg sjakke der i neste, og så går jeg inn. Og så er den akkurat litt for langt unna. Dessverre. Ja, så jeg kan bare offre tårnet på den der, og så har jeg to bønner som går inn, så det er bra. Så det er helt sikkert noen som lurer på om det blir stream på engelsk fremover, eller om vi holder oss til norsk. Vi kommer jo til å holde oss til norsk så godt det lar seg gjøre her, og så er det
Er det noe spesielt, så kan vi streame på engelsk også, det er ikke det, men vi håper jo å nå ut til så mange norsktalende sjakkinteresserte som mulig, så vi streamer på norsk fremover vi. Så jeg håper vi at det blir populært. Møter ingen type jeg har spilt ganske mye mot på nett, han er, han eller henne, jeg har ikke peiling, ganske god. Så her kommer det til å bli nok å henge fingrene i, tenker jeg. Ja, nå står jeg litt utsatt til allerede. Litt svak konge, jeg kan gå ned der og sjakke. Og så kommer hesten inn der, så her er det nesten bare å gi opp med en gang, faktisk. Men vi prøver litt til. Det er 40 sekunder har han jo, altså det er jo rikelig med tid, men må jo gjøre et forsøk. Det var et angrep som gikk gjennom litt for lett. Spør du meg? Det skal jo egentlig ikke skje, men det gjorde det. Skal vi se. Kanskje vi kan få til noe sprell med den hesten, det hadde jo vært fint. Where's Magnus? He's not streaming today, I'm afraid. You're stuck with me. 23 sekunder igjen. Prøv å finne frem til et eller annet her. Det blir ikke lett. Der var det sjakk. Gå på her da. Sånn, nå har jeg fått den frem, men det hjelper jo fint lite hvis jeg ikke får med noe flere brikker til å støtte opp om den. Prøv å bytte litt da. Sånn. Der var det sjakk. Ja, dette var ikke enkelt, skal vi se. Der var det matt. Ja, det var vel fortjent tapt dessverre. Nei, det blir bare meg på streamen i dag. Mange skuffa engelsktalen her i går, det kan jeg tenke meg, men Magnus trekker jo så utrolig mye oppmerksomhet, selvfølgelig, siden han verdens beste, men det blir nok hovedsakelig norsk på den streamen her fremover også. Så håper vi at selv om det er mange skuffa engelsktalene, så er det mange fornøyde norsktalene. Det får være ambisjon. Så kommer vi til å markedsføre ganske tydelig hvis det blir streams med Magnus, selvfølgelig, men skal ikke belage oss på at han kan gjøre det hver uke. Det var en lovende ukrainsk 9-åring jeg tapte mot, ja, det er jo supert. Ja, sånn type informasjon jeg kanskje ikke ønsker å få etter partiene, men jeg setter pris på det. Tapt mot en 9-åring, det, ja, det må være en første gang for alt. Han streamer der også, ja. Ja, men det bare se på hvis man ønsker å se på en ukrainsk 9-åring feie over avdankede norske spillere. Skal vi se. Henger den da? Det var litt teit. Ja, det gjorde han ikke. Tok ikke den. Jeg har fått en god hest her, men den bonden på D4 er litt svak. Litt redd for at det kan bli et angrepsmål. Prøv å komme inn her da. Dekker jeg samtidig gaffelen der. Prøv å få en binding her. Håper han flytter den, for da kan jeg suse inn her. Ja. Kommer jeg inn her. Gaffle, kanskje. Gaffle er når man truer flere brikker samtidig, og motstanderen ikke kan gjerne ikke redde alle på en gang, da. Litt av konseptet, så da fikk vi en gaffel her. Supert det. Kan han ikke gjøre så mye med. Og så får vi randresket med oss litt grann. Hvis jeg bare gjør sånn, for eksempel. Nei. Ok, oi sant. Det var tabbe. Men vi klarer oss her sikkert. Ja. Det skjer mye rart når man har dårlig tid. Dessverre. Ja. På slutten så er det bare om å gjøre mest mulig lovlig trekk på kortest mulig tid. Ikke tenke så mye på kvaliteten på spillet, for da går det dårlig. Kan se på de som leder her. Her er det en som har fullt hus, 32 poeng. Vi har ikke fullt hus. 12 poeng. Så det er en på 21. plass som heter Han Hagen. Jeg tror ikke det er Anders Hagen, dessverre. Men ja, som jeg nevnte tidligere, så er det hovedfokus på norsk streamfirmware også, selv om det er sikkert mange som ønsker at Magnus skal gjøre det på engelsk, men vi tenker på at det tross alt er ganske mange sjakkinteresserte nordmenn der ute, som ikke har all verdens tilbud når det gjelder dette. Prøver vi å gjøre noe med det. Mistet en bonde, men jeg har mistet verre, på å si, mer tidligere. Skal vi se, ja, ta C-linje her.
Den som sier, veldig bra tiltak med stream, løpende kommentarer og tanker om spillet lærerikt. Går dog litt for fort for oss nybegynner. Forslag, et par streams med pedagogisk fokus og litt mer tidsbruk enn bullet. Ja, det har jeg vel planen. Det kommer absolutt, det kommer absolutt. Så vi har kommet oss i gang nå, så det mye bullet-turneringer på nett. Og så vi litt usikre på, eller vi var i hvert fall litt usikre på, hvor lenge folk er interessert i å sitte og se på, rett og slett. Bullet går ganske fort da. Det er på godt og vondt. Det går ganske fort å bli ferdig med turneringen. Så kan man gjøre andre ting etterpå, men jeg skjønner absolutt det at det går kanskje litt fort for å det er jo veldig unna henge med. Men det kan bli vanskelig å henge ja, med. Ja, absolutt, så. Men det kommer mer, så frykt ikke det. Så har vi også Offerspills egne turneringer ukentlig. Da kommer det til å være, der er det også Blitz. Så det er litt mer variert der, så skal jeg få kommentert det også. Jeg hadde en stream her hvor jeg spilte Blitz mot medlemmer, blant annet. Så det er noe man eventuelt kan se på. Det her ser ut som det kan fort bli remi, tror jeg. Litt kjedelig akkurat det, men la gå. Ja, det var elendig, det er akkurat det der. Han spiller på vinst, nå får vi se her da. En klassisk remi med en bonde. Det her er jo en klassisk remi, men det ble remi gitt. Ja, ok, bra. Bedre med kjappere kamper, da blir det action. Ja, action blir det nok av. Det blir nok en del action i Blitz også da, så vi skal prøve på det også, men nå var det bullet. Det er ikke sikkert jeg spiller hele turneringen her. Kanskje vi skal ta noe blitz etterpå for å få brynt oss litt. Og spille noe ordentlig i hermetegnsjakk, men Du kan kanskje streame at du kommenterer fotballkampen klokka kvart på nye, ikke? Ja, litt. Jeg synes jo det er mye rare fotballkommentatorer, men jeg vet ikke om jeg skal nødvendigvis bli mye ut på det der. Her er vi under kraftig press. Kraftig press, men det er også kjedelig å se på enkelte lange kamper her. Det blir en balansegang da. Ja, det er tøft å balansere det der. Det er noen som er interessert i litt mer action, og så er det noen som foretrekker at det er litt læringsinnhold også. Det er jo litt litt enklere å plukke opp tips og triks hvis det er litt lengre tenketid. Det er jeg absolutt med på. Dette derimot ser ut som kan bli matt hvis han bare går dit. Så det er litt vanskelig å gardere seg her, tror jeg. Gå hit da, altså hit og hit. Du følte ja. Håkon AM, takk for den. Thank you. Turneringen her gikk jo ikke sånn superbra, men la gå. Her er det en som har gjort det vanvittig bra. Noen i chatten her som sier at det er Magnus. Det kan jo hende, men det er ikke alltid det er Magnus, selv om det er noen som gjør det ekstremt bra. Men det er jo kompliment, kvalitetsstempel er å bli beskyldt for å være Magnus. Nå skal vi se om vi kan få tatt litt flere poeng her. Litt utfordrende å prate mens man spiller så hurtig sjakk. Eller i mitt tilfelle så er det jo ikke spesielt hurtig heller, det er det som er problemet. Det går jo litt tregt. Men vi gjør et forsøk. Få ut brikken her da, først den og den. Typiske planen til hvite er å angripe her borte, men svart skal spille E5 da, og bryte opp i sentrum. Nå gikk det litt tregt med den planen for min del. Men jeg håper at, for hvis svart er litt treg da, så kan denne hvit bare få slått inn her, og så blir den bonden bare veldig, veldig svak og utsatt. Det er vel akkurat det som har skjedd her, dessverre. Men jeg må få inn den bruddet der jeg. Skal vi se. Men det er bra press for hvit her nå. Jeg må spille E5 i neste trekk, nesten uansett. Variasjon, godt punkt, kompromiss, absolutt. Vi har nettopp startet med streamingen her. Vi har hatt en økt med Blitz, og så et par med Bullet, med Magnus blant annet. Så det kommer mer av alt, egentlig. Og så er det lite streaming på norsk. Det ser jeg at det er noen som er fornøyd med at det endelig er et lite tilbud der. Det er glimrende. Det er akkurat det vi tenkte også, at det er lite som skjer på norsk når det gjelder streaming spesielt da. Skal vi se, dronning A5, da kan jeg bare ta den, og så henger det der. Så henger den og den, og skal vi se. Ja, flott. Fikk vi oss en seier.
Ja, for å spille utelukkende online-klubb, eller spiller vi også over the board-turneringer? Vi er ikke utelukkende online, jeg kan jo bare ta pause i turneringen her, bare for å vise det. Vi har jo startet online nå, og så starter vi vårt tilbud OTB, som det heter, fysisk nå i Oslo til uka, med to turneringer, blant annet tirsdag og torsdag, i Apotekagata 10. Det står informasjonen her på nettsiden vår, så kan man trykke seg inn her også, og komme til en sånn velkomstside, hvor man kan melde seg på. Se antall deltakere, og så videre. Her står litt informasjon og adresse. Så anbefaler vi bare nettsiden videre for å følge med på nyheter og annen informasjon. Så kommer vi til å utvide tilbudet vårt også ganske kraftig fremover. Nå møter jeg han her gærningen her igjen, så nå må jeg konsentrere meg litt. Bare fyr inn flere spørsmål hvis det er aktuelt, selvfølgelig. Sist vi møtte han her, husker jeg sikkert alle sammen at det ble et heidundrende tap. Prøv å gjøre noe med det nå, den kunne jeg bare tatt. Fått et fint felt der. Det svart burde gjøre nå er å bryte med E5 for å destabilisere sentrumet mitt. Det gjorde han ikke. Valgte i stedet å gå for denne taktikken her, som helt sikkert også er ok. Da kan jeg kanskje bare gjøre sånn, tenker jeg. Nå har jeg dekket den med løperen og dronningen, og så kan jeg prøve å få til noe her borte, tenker jeg. Ser at den løperen på D7, den har ikke de helt store utsiktene. Nå må han helt sikkert bare offre her, antar jeg. Det gjorde han ikke. Prøver å bytte en dronning da. Det vil han helt sikkert ikke heller. Jo mindre han har å rytte med tanke på et slutspill. Kjedeligere blir det å forsvare seg her. Nå har jeg i hvert fall fått til en flott stilling, men om jeg får gjort noen fremskritt her, det er jeg litt usikker på. Prøv å ta den da. Fått en fribonde, det er bra. Også prøv å dytte den der så langt jeg kommer. Nå kommer nok den, ja da. Får vi se her da, om det er mulig å gjøre noen fremskritt her. Den bonden er i hvert fall kommet seg et stykke. Kommer han seg dit. Da må jeg legge press her. Han kan ta her blant annet. Det er plutselig litt vrient dette her. Dette bør bli seier. Og i best tid også. Den skal du få. Ja. Måtte bare ikke risikere å patte den der. Det trekket jeg hadde tenkt å spille her, det var vel det var den, og der er det patt. Kongen er ikke truet, men kan ikke flytte heller. Så det hadde vært en smell, og veldig typisk med så lite tid. Om det blir over the board turnering i andre byer enn Oslo, eller utelukkende Oslo-basert, foreløpig så er vi Oslo-basert. Vi kommer til å stille lag i Vestlandsserien, altså seriesjakken på Vestlandet, Stavanger-regionen, har vi lag. Så vi håper jo selvfølgelig å utvide tilbudet til annet enn Oslo også. Forløpig er det jo størst pågang i Oslo, også størst muligheter for oss her, men vi kommer til å definitivt se an etterspørsel og ønsker fra medlemmer. Så det er egentlig helt opp til dere medlemmer hva som skjer videre. Vi er veldig åpne for det. Først må vi jo komme oss i gang selvfølgelig, og da er det jo turnering nå til uka i Apotekagata 10 her i Oslo som skal sparke i gang det da. Så det er vi veldig spent på. Den kunne han tatt. Den kunne han gjort det, men det var... Det så jeg ikke. Skal vi se... Ja, det var det en som kommenterer at jeg nesten tapte mot den på 9 år. Men det gjorde jeg ikke det, så det hadde ikke vært første gang. Absolutt ikke. Her er det litt trøbbel, men jeg har fått ganske mye plass til brikkene mine her, men samtidig så er det vanskelig å gjøre noen fremskritt uten å bytte for mye brikker. Nå blir det en del bytter her, og nå kan jeg ta den. Det gjorde han ikke, heldigvis. Da får jeg opprettholdt bondestrukturen. Samtidig så blir det byttet veldig mye nå. Jeg vet ikke om jeg har så veldig stor fordel lengre. Dessverre. Nå kommer han til å gå dit. Nei, han tok den. Det var mye bedre, selvfølgelig. Bytte da. Nei, det vil han ikke. Vi har tross alt en ganske langt fremskrutt bonde her, så vi får muligheten til å lage en fri bonde da. Det er jo mitt store håp her.
få til noe spill der. Så nå får vi gått på. Henger den, og så er den veldig farlig. Så jeg tror dette her kan bli skummelt. Sjakk nå, og så går den der rett inn, så vidt jeg kan se. Nå kan han gå opp hit og prøve å se på noe evig sjakk, men da kan jeg bare gå hit. Så er kongen trygg. Så dette her gikk faktisk bra. Yes. Flott. Nei, så for å oppsummere, forløpig så har vi jo tilbudet vårt hovedsakelig online, og det kommer til å bli utvidet ganske kraftig. Vi håper jo å streame mer, om mer enn bare bullet, kommentere partier, følge turneringer, etc. Så er vi også åpen for innspill, men vi har en ganske klar plan på det. Det kommer mer etter hvert, så bare følg med på nettsidene. Og så har vi også turnering på brett til uka her i Oslo, så håper vi å utvide det tilbudet også i tiden som kommer. Vi stiller jo lag i seriesjakken, Østlandsserien og Vestlandsserien forløpig. Så hvis det høres veldig interessant ut, så må du gjerne bli medlem. Det er mulig å gjøre det på en direkte link på hjemmesiden vår. Og da får dere også informasjon om hva det eventuelt vil koste. Det er 268 kroner ut året. Og da får man også muligheten til å spille turneringer på nett i regi av Offerspill, men også turneringer i regi av Norges Sjakkforbund. Så er det en super hobby, og litt billigere enn for eksempel fotball. Skal vi se, nå må jeg bare konsentrere meg om å knekke han her, for det var ikke så lett. Truer jeg to bønner, tar den ene. Fortsatt ikke så mye brikker igjen da, så det er litt tøft å vinne dette, men vi prøver. Oi, sånn. Kunne tatt den. To fribønner. Da skal selv ikke ulykkefagde løpere være noe redning, altså. Så prøver jeg å gjøre sånn. Så kommer jeg til å vinne. Det er veldig typisk nå, det er litt flaks, det var ikke planen i det hele tatt, men jeg har riktig farge på bonden og løperen her da. Så siden løperen er på sort felt, eller på sorte felter, og bonden går inn på et sort felt, så er dette her vunnet. Her kommer han til å offre løperen sin, og så kommer han til å suse og gå dit med kongen. Så hadde jeg hatt en hvitfeltsløper igjen her for eksempel, så hadde ikke dette her vært vunnet i det hele tatt. Det hadde vært remis, siden jeg hadde ikke klart å få bonden inn. Han ville bare stått i hjørnet her. Men da tar den løperen det feltet der. Så er det faktisk vunnet. Så det var faktisk litt lærerikt. Gått på noen smeller der online, også i vanlige turneringer. For tilfeldigvis var løperen feil farge på slutten av en lang variant. Typisk. Men det gikk bra denne gangen. Det var nok mest flaks, så jeg fulgte ikke med. 14. plass nå. Det er jo greit nok det, men det er langt opp til teten, dessverre. Han her har gått på to tap nå. Så er det stadig vekk kjempebra motstand her. Det er jo litt morsomt på å spille i sånne turneringer på Leech Chess, at det ofte er veldig mange gode spillere som deltar. Det er morsomt. Ok, fått god bondestruktur. Han har en dobbeltbonde, eller hun, det aner jeg ikke. Prøv å komme inn her. Det gikk ikke. Da er den fanget, ser det ut som. Har liksom ingen felter å gå til. Sånn, ja, så går han sikkert dit. Nei. Det her bør være over ganske kjapt. Offiser over, og masse bønder i sentrum og det hele, så det her ser ganske lovende ut. Absolutt. Eneste jeg må passe på er kanskje kongen her, og tiden selvfølgelig, men der ble det seier. Bra. Så jeg tror det ble publisert en link til hjemmesiden i chatten på Twitch nå. Følg gjerne den, der er det masse nyheter som kommer etter hvert. Også linker til turneringer. Trykker man inn her, så kan man finne turneringer på Leech Chess direkte, og så er det også linker til nyhetssaker og tidligere streams, blant annet med Magnus, som man kan se i romak hvis man ikke fikk sett det direkte. Chess player 1407. Skal vi se. Han vil gjerne få inn den, så det er det jeg må fokusere på å hindre her. Ja, ok.
Nå går jeg dit, og så tror jeg jeg slår den. Da er jeg fornøyd. Fikk jeg påført min motstander en rimelig dårlig bondestruktur. Den der er stygg. Så får jeg en fri bonde. Dette bør bli bra. Får også dekket til feltet der, så får han ikke gått på med bonden sin. Så da bør dette her bli ganske, ganske stor fordel til hvit. Kan jeg hoppe inn her. Kongen kan gå på, bonden kan gå på. Mange muligheter, men å få hesten inn her er lukrativt. Der gikk han, det var lurifaks. Hvis jeg tar den, så tar han med sjakk der. Så da vinner han bonden tilbake. Så det var... Det var absolutt ikke dumt. Skal vi se dit kanskje, bytte disse to. Ja, det er greit, den kan jeg ta. Det kan jeg være med på. Grunnen til at jeg byttet de var at hesten er så mye bedre enn løperen her, så mye mer fleksibel, kan gå på felter løperen ikke kan gå på. Her for eksempel, tror jeg er begge disse to, så ser vi hvor mye de har vinnet på å ha en hest i et sånt sluttspill kontra en løper da. Får gjort så mye mer med hesten. Ja, her er det ferdig. Rett og slett. Da vil vi se. Bare få inn en bonde her, så kan vi sette mat. Sånn. Det gikk til slutt. Dette er litt sur. Her er det en som har kommentert... angående bullerchuck og så har vi også lagt ut en liten link til hjemmesiden igjen, oppdatert nå med kommende arrangementer som man kan se her for neste uke. Dimitri, det er en bot som har kommentert bullerchuck, det er en bot, ja, jeg så det faktisk, ja. Så det, du snakket jo også om å få en bot i chatten etter hvert, så da har vi i hvert fall det på plass. Ja. Fakta-bot. Jeg trenger ikke svare på spørsmålet hans. Nei, det var vel for så vidt ikke et spørsmål heller. Så nei, det var ikke det. Det var rett. Jeg må legge inn noen spørsmål. Det rems med fakta om bullet, så jeg tenkte at, oi, sant, takk. Det måtte jo være, jeg skjønte kjapt at det var, kanskje ikke en veldig interessert type som bare peiste ut informasjon om bullet. Det hadde overrasket meg, selv om folk er interessert i mye rart, så... Nå vant vi en dronning igjen, men bare egentlig få dette partiet i havn, for vi har så stor materiell overvekt her at det her bør gå. Offre den for å komme oss inn her, kanskje. Det var bare tull egentlig, men tenkte å få til noe her. Det gikk det. Egentlig ikke. Skal vi se. Nå må vi passe oss litt her, for nå begynner vi å surre litt, kjenner jeg. Og så er det ikke så god tid. Ja, nå vant vi det tårnet, så da bør det gå. Da bør det gå. Hello Norwegian, I do not speak, but I will follow. Ja, den er grei. Setter vi pris på. Det setter vi stor pris på. Nei, vi snakket litt om... ja, har du noen favorittsjakkbok å anbefale? Spørs litt på behov og nivå, rett og slett. Det gjør det. Har du noen favorittbok, Asbjørn, som du har lest opp gjennom tidene? Ja, du har de gamle klassikerne som kanskje er litt utdaterte, sånn som My System. Men ja, det er kanskje ikke... My System med Aron Nimzowitsch er jo en klassiker som de fleste har vært borti. Men ja. Den er kanskje litt tung da å begynne med, hvis det er en begynnerbok det snakker om. Mm. Jeg synes i hvert fall den var litt tung å lese. Jeg kom ikke på noen begynnerbøker som... Jeg spørs jo helt om det er begynnerbok det vedkommende er på jakt etter også. Det ble ikke spesifisert. Men, oi sånn, nå henger den og den og den og masse greier her, skal vi se. Han Jakob Aagaard, eller hva han heter? Jakob Aagaard, ja. Ja, dansken Jakob Aagaard har mye bra bøker da. Han skriver masse gode bøker, så hvis man får tak i en sånn, så har man som regel gjort et bra kjøp. Men det er også ganske høyt nivå på de. Ja. Så det er ikke alle der man får like mye ut av, tror jeg, hvis man er litt fersk i game. Så det er viktig å huske på da, at det finnes mye bra bøker, men... veldig varierende om hva slags nivå man eventuelt skal legge seg på der. Nå har jeg begynt å surre litt. Det var et elendig trekk. Den tar jeg. Forrige brikken her, kanskje. Da henger den også. Maken. Jeg har spilt en del på nett, men jeg har vel for så vidt begynner. Hvilken nivå ligger du på nett da, så kan vi se om vi har noe... Mm. Hvis du har noe... Har de ratingene dine på nett i hodet, så... Så kan vi se om vi kan få anbefalt noe. Absolutt.
Det här däremot, det här blir inte full score i det partiet här. Det kan jag bara säga. Nu fick vi in en liten spinner här då. Är det faktiskt hopp om ett eller annat? Ja, det var lite unødvendig å gå rett i den matten der, men la gå. Ja, det er veldig mye lærsjakk på 1, 2, 3 eller spill som Magnus, det er helt riktig. Det var manglet litt der, og det er også noe kanskje vi håper å gjøre noe med da. Vi har for eksempel tilbyd noe materiell der, men det må vi nesten se nærmere på. Men rundt 1200-1300 i Blitz, da er det veldig mange bøker som kan være aktuelle, så spørs det om du ønsker å lese på engelsk eller norsk, hva du komfortabel med der. Jeg kan ta, hvis vi tar en liten pause etterpå, skal jeg bruke 2-3 minutter på å finne en anbefaling, jeg. Det skal jeg gjøre. Så blir det en liten pause fra bulleten om ikke så alt for lenge. Og så tenker jeg at vi kan spille et par blitzpartier for å se om vi får noe ut av det. Både engelsk og norsk går fint. Bra, men da har man litt mer å velge også. Skal vi se. Bytte litt brikker her. Det står litt trangt, så det er ofte lurt å bytte litt brikker. Få vekk den hesten her, var irriterende. Ja. Sånn, nå fikk jeg plutselig et kjempefelt for den hesten der inne. Strålende, den dronningen er litt utsatt også. Plager den litt grann, kanskje. Ja, bytte disse. Jeg bare sørger for at sentrumet mitt ikke blir helt kjørt over. Nå låste han sentrum da. Det er som regel ikke spesielt lurt når du har to løpere. Da vil du gjerne åpne opp så mye som mulig. De er gode når det er åpent spill. Når det er lukket så er ikke løperne så veldig mye skryta dessverre. Nå er det ulike fargede løpere da. Da er det alltid en viss risiko for at det kan bli remi. Siden det er vanskelig å bryte gjennom. Nå får vi i hvert fall den, så får vi den her, håper jeg. Ja, det her var ikke rett i det hele tatt. Sånn, ja, vi klarte oss. Måtte lure han litt. Ja. Jeg vil jo på generell basis ikke anbefalt å laste en sjakkbøker fra Pirate Bay. Det må jeg ta en spansk inn der for å spare de pengene. Da vil jeg heller pratet med noen som har peiling. Fått en god anbefaling. Det gjelder egentlig det meste. Selvfølgelig hvis man vet nøyaktig hva man skal ha, så finnes det måter å låne på bibliotek eller klubb eller hva som helst. Ikke bruke Pirate Bay, men... Men jeg kan bruke et lite minutt på å finne en anbefaling. Det koster ingenting det. Så finnes det jo også en del forhandlere i Norge, som for eksempel sjakkbutikken, sjakk1.no og sjakkhuset, som tilbyr læremateriella til en ganske bra penge, så det vil jeg anbefale å sjekke ut. Skal vi se, Andri... Skal vi se om vi får til noe her. Prøve å angripe det svake punktet på F7. Eller ta den eventuelt, hvis vi får lov til det. Det er bare om Kristian som ikke klarer å åpne den der. Inn her. Ja, vi ser, nå må vi passe oss litt, for nå begynner han å angripe litt her. Det er ubehagelig, alltid ubehagelig. Skal han sikkert dit med løperen? Nei, gjorde ikke det. Sånn. Da fikk vi lurt han. Bra, da blir det en ny seier. Det var strålende. Biblioteket var ikke noe dårlig tips. Nei, kan hende det var dårlig tips faktisk. Jeg vet ikke helt hvilke biblioteker som har hva, men det er alltid noe på et eller annet offentlig bibliotek, vil jeg anta. Men også mulig å høre med klubber om det er mulig å låne noe materiell. Det er det som regel, altså. Man er behjelpelig. Men selvfølgelig anbefaler å bruke de pengene det koster på å kjøpe... fra forhandlere, hvis det er noe man har tenkt å bruke litt tid på. Kan bestille på nett også, selvfølgelig kan man det. Det er masse bra forhandlere der også, men noen gang bestiller man på nett, så må man vite litt hva man skal ha. Ikke alltid så lett det. Det finnes veldig mye forskjellig der ute.
Prøv å gå litt på her. 2-8. Mye på biblioteket, eldgammelt og traust. Ja, sjakk i seg selv er jo kanskje litt traust av og til, men jeg skal bruke et lite minutt nå når vi tar pause for å finne noen freshe bøker her. Skal vi se. Skal vi se. Sånn, kanskje. Litt utsatt kongestilling nå, jeg redd, men vi prøver å få fastlagt den hesten der. Det fikk vi selvfølgelig ikke lov til. Da går vi opp her da, kanskje. Kongen er litt utsatt enda. Prøv å komme oss inn her, så jeg får selskap her. Ja da. Jon Christian. Herligt. Du ser om du er god til å spille og kommentere samtidig. Ja, vi får se. Vi får se. Skal vi se, nå går den der som spysjukan borti der. Kom til å gå på femteplass, ja. Ja, jeg det, ja. Ja. Faktisk. Altså godt selskap her. Ja, ja. Nå tror jeg faktisk det blir seier mot, mot doktoren her. Deilig. Ja, det er faktisk seier, selv om det var litt flaks på slutten. Men han går dit. Bonden går dit, og så må kongen ut igjen, og så følger jeg på. Flott! Hva turnering er dette? Dette er Elite Bullet Arena, så det er... Over 2-2. Jo, over 2-2, helt riktig. Så har denne botten peist ut en link til min Wikipedia-side der også. Det var kanskje ikke helt meningen, det er vel som Asbjørn har noe, noe med dette å gjøre, men flott! Da fikk man promotert seg selv litt også, det var ikke meningen det, men det er selvfølgelig bare å besøke den Wikipedia-siden. Jeg tror den har et ganske beskjedent besøkerantall, så det er stort sett min mor og meg som er inne ukentlig. Nei, det er ikke ukentlig. Skal nå møte vi Paul Galesco, han ble beskyldt for å være Magnus Carlsen tidligere turneringer. Det har kanskje dabbet litt av da, lederen da, så han er fortsatt Magnus. Muligens. Kom oss inn her kanskje, ja. Fortsatt mulig da, fikk vi kommet oss ut av den bindningen, men man kan bare dekke sånn med G3, da må jeg ned igjen, ja. Kom oss rundt her kanskje, det er kanskje bedre å komme rundt her, få med den. Da vil han bytte de, det var jo fordelaktig for han kanskje, for det var min antatt beste løper, men nå ser ikke den her så ille ut heller altså. Det er ganske likt ut dette her, mot godeste Pauleren, men vi får se om vi får til noe sprell her. H5. Det var nok bare svekkende jeg redd, men ja, ja. Ja, ikke så lett å skape noe her, jeg redd. Veldig symmetrisk stilling, veldig likt. Det eneste jeg kan se er å prøve å skape noen svakheter med å gå frem med G-bonden her, men det er jo også risky, risky. Sånn. Nå er jeg fornøyd. Nå har han svekket stillingen sin nesten uprovosert. Springer til 3. Ja, kom oss inn her kanskje. Ja, sjakke først. Inn hit, tror jeg en sjakk der. Den så han selvfølgelig. Ja, det var ikke lett likevel her, dette her da. Han fikk jo... Fikk nok en liten fordel, men ja, den passet tiden. Der hang en gaffel. Der hang en gaffel, ja. Ja, det gjorde det nok. Tror vi hesten hans da. Da fikk vi vunnet den. Vant vi den. Ja da. Ja, det var så vidt. Det er vel den knappeste marginen noen gang har sett, tror jeg. Ja, ja. Nei, men ok. Det er typisk langt bulletparti. Gjelder egentlig bare å spille noenlunde OK-trekk ganske kjapt. Jeg gikk på en smell i midten der, men jeg så han ikke. Jon Christian så det. Vi klarte oss. Fjerdeplass holder vi det selskapet her, må jeg jo si jeg er fornøyd med. Så får vi se hvor lenge vi skal holde på. Tenkte jo egentlig å spille litt blitz. Vi har fått noen spørsmål i chatten her, Jon Christian, om sjakklitteratur på norsk for sånn mellom, nybegynner til mellomnivå da. Som du har noen anbefalinger, er det noe du har lest? Skal vi se, ja, er ikke Joachim Nielsen død? Nei, det er Joachim Nielsen fra Jokke og Valentinerne. Han er kanskje det, men jeg lever i noenlunde beste velgående enda. Noen henter noen ny kunnskap i det fra Alpha Zero. Har noen tilgang til den databasen utover de offisielt spilte partiene? Jeg tror ikke de...
Har de kommet ut med alle partiene som Alpha Zero spilte, Asbjørn? Ikke alle. Vi må hente inn vår tekniske konsulent her. Det er mange som bruker Lila Zero. Jeg skrev et svar her. Ja, Faktabotten har skrevet et svar. Flere som bruker Lila Zero, som er fritt tilgjengelig basert på Alpha Zero. Fabiana Carana brukte blant annet den under forberedelsene til VM-match i november. Ja, det hjelper ikke. Så jeg har jo tydeligvis brukt kunnskap og ideer fra Alpha Zero. Det virker som Alpha Zero har kommet med ganske mange nye ideer på hvordan man skal ja, egentlig plasje sjakk. Har absolutt det. Det har nærmest vært litt revolusjonerende. Jeg vet at Magnus har uttatt at han har dratt veldig stor nytte av Alpha Zero i sine forberedelser. Lett seg inspirere litt. Det tror jeg vi også har sett. Han har gjort det utrolig bra etter at Alpha Zero ble sluppet. Eller det som spilte. Viste var vel egentlig at Alpha Zero spiller veldig pragmatisk sjakk. Altså, Alpha Zero gjør det som må til for å vinne. Han gjør ikke nødvendigvis det som en standard sjakk-computer sier det gode trekket. Fordi ingen dogmer eller noe sånt. Så veldig fritt. Ja, spiller veldig, veldig friskt. Så ingen sånne... Man lærer gjerne ting når man er ganske ny. Altså, jeg ble jo opplært med at jeg skal ikke flytte samme brikke to ganger i åpningen. Sånne ting vet jo ikke i hermetegn Alpha Zero. Så den spiller jo bare det den mener er de beste trekkene. Den finner en måte å vinne på. Og det lot Magnus seg inspirere av, tror jeg. Spilt veldig... En som ønsker... Friskt. Hadde vært kult med en artikkel om bokanbefalinger på hjemmesiden igjen på litt forskjellig nivå. Det kommer. Det kan vi absolutt se på. Ja, det kan vi bare si med en gang at det kommer. Det var såpass aktuelt. Vi kan i hvert fall nevne at Øystein Brekka er jo en ganske god læringsbok. Vi var innom han på sjakkbutikken og hentet noe utstyr. Han driver en veldig bra sjakkbutikk nede i Drammen. Ja. Han har skrevet en del norsk sjakklitteratur, blant annet en lærebok som er type for hangskjønnspringer. Den hang, men jeg fant den enda bedre. Ja. Eller, jeg så det ikke. Men bare fortsett, Jon Kristian, så kan jeg bukke i vei i fred her. Bare la meg bukke i fred, Jon Kristian. Skal slutte på det. Fikk bare skryt helt til Jon Kristian kom, og nå har jeg plutselig... Ja, bare fortsett, du. Det virker som du får noen gode resultater likevel. Lang og kade. Lang og kade. Ja, nei, det var jo friskt. Jeg tenkte egentlig å komme inn her jeg, nå, men jeg vet ikke om det... Ja, men ja, det hang den. Så er det matt der i neste. Nei, det var det ikke. Men så er det matt. Ja, faktisk. Få taket på den der ukrainske 9-åringen nå, faktisk. Han har tapt det første matchen. Sjakkbutikken.no er altså Øystein Brekkes utsalgsside. Vi har et eksemplar her et eller annet sted. Og så videre kan jeg også nevne de andre store aktørene på dette med sjakkutsalg, og det er Sjakkhuset og sjakk1.no. Sjakkhuset.no, sjakk1.no og sjakkbutikken.no. Det er veldig enkle nettadresser, og der får man også anbefalinger hvis man tar kontakt. Det vet jeg, det er veldig dyktige folk. Så hvis man er litt usikker på hva som kan passe etter behov og nivå, så ta gjerne kontakt, og så skal vi selvfølgelig komme med litt mer informasjon der. Det skulle bare mangle. Det spilte han B4. Det skulle egentlig hindre det da. Slå der. Og så går jeg på her, og så fanger jeg løperen. Hvis min mindre har oversett noe. Det hender det. Den er, sånn. Ja, nice. Ja vel. Skal vi se her. Nå får han, eller henne. Jeg prøvde å si henne så ofte jeg kan. Sannsynligvis er det jo en han dessverre, for det er... Det er litt få kvinner som spiller sjakk, dessverre. Jeg skulle gjerne hatt flere. Ja, dette her var jo ikke det helt store. Jeg skal ikke gå frem og tilbake i lynsjakk, det skal jeg ikke gjøre, så frykt ikke. Prøv å blokkere den fremmarsjen hans her da. Så går jeg litt frem og tilbake igjen. Det kan han ikke nå faktisk, for det henger tårnet. Det, ja. Akkurat, ja. Supert. Jeg hadde tydeligvis en plan med det. Nå går han sikkert ned igjen. Henger det andre tårnet? Nei, han gjorde ikke det. Skal vi se om vi kan gjøre innmarsj i stillingen her. Må også huske at vi har litt dårlig tid, så det er fort gjort å glemme. Det gjør jeg i hvert fall rett som det. Prøv å utnytte bindingen her. Kunne gjort det med tårn også, men det ville egentlig bare vært for det jeg kunne. Sånn. Ja, det var ikke så bra det, men likevel. Fast tid. Ja.
Det gikk. Generelt lite tips, enklere å spille fort hvis man har masse brikker over, som dere så der. Spilte litt tregt da han fortsatt skapte trusler. Da leder du faktisk. Da leder jeg faktisk, ja. Jøss av meg. Da får vi se. Ny tøff motstander. Spiller engelsk åpning. Så hvis det er noen temaer man ønsker vi skal snakke om, om det er åpninger, eller om det er tips i litteratur, eller videoer, eller hva som helst, det gjør vi gjerne. Lav terskel for å spørre om sånt. Den så jeg ikke. La gå. Kan du nevne en annen sjakkbok? Jeg synes Forcing Moves. Ja vel. Ja, jeg har en fantastisk god bok. Forcing Moves av hvem? Åh, hvem vil du ta den? Ja, det må du vite. Ja, det må du vite. Men den er litt mer viderekommende. Ja. Det skal nevnes. Men det er jo mange sjakkbøker også. Er jo det. De er på en måte skrevet mye sånn, ja, sjakklitteratur ja. Er veldig faglig, eller så er det litt sånn begynnerbøker ofte. Ja, det var en i chatten som påpekte det tidligere. Det er en... Ja, det er noe jeg deler, det er den oppfatningen der med dere begge. Jeg synes ofte sjakklitteratur, det bærer litt på her, at det er ofte nesten som man leser fagartikler, om det er økonomi eller matte eller hva man egentlig driver med, så er det ofte en antakelse fra forfatteren om at det her er folk som har drevet med dette mye tidligere. Så, Forcing Chess Moves, The Key to Better Calculation av Charles Hurton. Med ja. En vakker forsida, hvis dere klarer å se denne her. Yes. Yes, da har vi kjørt forsida opp. Det er bicepsen som flekser, for å si det sånn. Reklamert voldsomt. det er bra. ja, det er nok en glimrende bok, hvis Christian sier det. Da stoler jeg på det. Vi er ikke sponset, by the way. Nei, dessverre. Her vant vi plutselig noe materiell og greier her. Strålende. Sånn, setter alle brikkene på hvitt, sånn at han ikke får laget noen trusler her, og så er det egentlig bare å spille fort. Lynalex spør, hvordan går det med planene om sjakklokaler til offerspill? Jo, det går bra. Det kan du fortelle litt om, Christian. Vi skal ha klubbkveld på tirsdag og torsdag kommende ja. I Oslo sentrum. Mm-hmm. Så da blir det en litt uhøytidlig både lyn- og hurtigturnering. Ja. Ja. Det blir turnering, litt mingling, litt informasjon og prating med medlemmer. Så det blir veldig hyggelig, vi gleder oss. Joachim har lovt enkel bevertning. ja. det trenger ikke frykte matforgiftning. Jeg skal ikke bake boller eller noe sånt. Altså, dere skal slippe det. Men det blir enkel bevertning. Det blir det. Da tar du ikke fram bollebakingsskilsen. Bollebakingsskilsen, da må jeg kanskje skaffe meg en kokebok eller lignende, men ja. Så Lynalex, hvis du går inn på hjemmesiden vår på offerspill.com, så er det der link til å kunne melde seg på den klubbkvelden, eller klubbkveldene. Ja, egentlig bare gjøre det med en gang. Det vil jeg gjort, det har jeg gjort. Så det er bare å... Ja. Det er bare giveløs. Det er min sterke anbefaling. Du får en bra titel til Ian Nilsen i ledelsen. Og sånn, hengende dronning, og så tar jeg den. Yes. Ny seier, da er vi over 2-7 igjen. Strålende, nå møter vi han ukrainske 9-åringen, min nemesis. Vet du at han er 9 år? Nei, noen i chatten som sa det, jeg stoler på de. Får vi se hvordan dette her går. Han streamer visst han også. Det er jo ganske sprekt, synes jeg, så får vi se om vi... Nå kommer sikkert FM, nei, det er godt å spille FM og forbonde her, vet jeg. Men Grand Prix? Unngikk hvis det. Ja, et slags sånn Grand Prix-angrep her. Sjakkåpning som er ganske skummel. Jeg tror for det heter Grand Prix. Nei, jeg bare tenker Grand Prix, da tenker jeg på sånn billøp og sånn, at det går fort, og man går i strupen og litt sånn. Jeg vet ikke, det har jeg tenkt at det er grunnen, men jeg vet ikke om det er fakta, altså. Overhovedet ikke. Alex med 3x'er, very nice, kommenterer var innom streamen til 9-åringen helt sykt, ser ut som han har 4. Ja, nei, han er nok meget god, så... Skikkelig talent, med andre ord. Enormt talent, og så er det veldig kult å streame også, det synes jeg er så utrolig sprekt, men... Beinhardt. Kudos for det. Ok, nå er vi bonde over, og vi truer litt forskjellige ting her borte på fløyen nå, så det her ser...
synes jeg ser ganske lovende ut, men vi spiller mot en rimelig skarp type her, så tiden på vår side, Tårn F-linja, ja. Og så doble her ser aktuelt ut, han kan jo forløpig kontra da, med tårnet sitt dit, ja. Nå henger den. Kan vi si at Peshka har vunnet VM for klassen under 10 år, så han er jo rimelig god. Vunnet VM for klassen under 10 år, ja. Ja. Det holder ikke her dessverre, det holder ikke her. Nei, nei, nei. Halvtime igjen av turneringen. Vi har bygget opp en bra ledelse nå, men det går fort i bullet. Det så man i går. Magnus ledet vel Title Arena på Leeches da det var et minutt igjen eller lignende. Og så ble han overtaken på slutten av en russisk internasjonal mester. Så der går det unna. Hvor fint. Vi rokerer, jeg og Kristian. Skal ikke høre på, han er en djevel som sitter på skulderen her, tror jeg. Det... Jeg ligger bare og går aggressivt frem og skal prøve matta. Det hang på ja. En 6. Det hang på en 6. Det gjorde det. Ja, men det er morsomt, det er sjakk, apropos det, med djevel på ryggen og så videre. Det er så mange ulike spillestiler, og det er litt morsomt. Så det er rom for det meste. Jeg vet ikke hva jeg skal sette den her. Den her står litt klønete nå, for hvis vi ikke flytter den... Ok, nå kan jeg flytte den. Ja. Så tenker jeg at jeg slår med denne, så prøver jeg å få frem. Få inn hesten her. Men håper vi jo da, få til et sånt scenario med god... G6 kanskje? Ja, kanskje det. God hest mot dårlig løper er jo håpet her. Får vi se, får jeg satt den der, så er jeg egentlig ganske fornøyd. Håper han tar den. Det gjør han jo ikke da. Hadde ikke jeg gjort hvis jeg var han derfra. Eller henne, selvfølgelig. Sånn. Vil gjerne ha hesten her, så den dominerer den løperen litt da. Nå fikk vi en bonde på kjøpet. Fornøyd med det. Pass på tårnet. Ja da, jeg ser. Jeg lurer på om jeg skal gå til A igjen. Ja, jeg vil gå dit. Nok en gang. Nei, det går ikke. Pass tida. Ja, det var ikke så lett dette her. Nå da. Nå kan han ikke tro meg mer vel. Nei, nå fikk vi inn den. Gaffel! Tror vi spenderer på oss litt lufting her, jeg. Sånn. Bra! Bra, bra, bra. Naroditsky vant 6-1 over Magnus i turneringen i går. Voldsomt. Naroditsky heter vel Rebecca Harris, tror jeg, på Leeches, hvis han, med mindre han har fått en ny bruker, så det er jo kult da. Med så god score mot Magnus, ikke så kult for Magnus. Magnus vant første parti, altså vant han tydeligvis, nei, tappte 6 partier etterpå. I starten? Han vant aller for aller første, de var de to øyne streite. Mot Naroditsky, ja, akkurat, ja. Yes, ja, det er jo en helt enorm score, men det overrasker meg litt. Her har jeg spilt feil i åpningen. Denne varianten har jeg spilt feil i veldig, veldig mange ganger. Nå kommer dronning F3. Nei, det burde han gjort. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg spiller den. Løper B5 var trussel, ja. Jeg spiller feil i den varianten hver eneste gang jeg møter han. Ja vel. Ok. Jeg står fortsatt ikke spesielt godt, men jeg har fått en bonde da, for bryderiet. Det må jeg si er verdt det. Ja, dette ser ikke så ille ut. Neida, det er ikke så gale nå. Nå vinner han en bonde tilbake, men vi får rokert. Fikk han en bonde ekstra også. Ja, ja. Kanskje litt meget. Fikk han enda en. Ja, ja. Det får gå. 32 sekunder har han mot 36. Ja, det er en bonde over da. Så det er ikke helt ideelt. Her kan jeg ikke bytte dronning da. Det kan jeg bare si med en gang. Da blir det vanskelig. Da var det rett før jeg gjorde det frivillig også. Ja, kanskje jeg kan bytte dronning her, men det er litt vrient å stoppe den bonden der. Nei, det går ikke. Da må jeg. Tror jeg går hit jeg for å prøve å få til noe sprell her. Hva er det han vil nå? Jeg er fornøyd med Remis. Får det? Ja, hvis jeg får Remis her, så er jeg veldig fornøyd. Det får jeg nok sannsynligvis ikke da. Her blir det nok tap, dessverre. Ja,
Ja, der blir det tapp. Nei, nei, men det var en dårlig åpning, og så var det helt ok med spillet, og så var det hjerneblødning, men det greit. Det sånn som skjer. 2, 4, 6, 8. Tror du at det streak på 10? 10, ja. 10 partier der. Yes, nei, det... Det er akseptabelt å gå på et tab da til slutt. Synes nesten det. 10-1. Hold den, 10-1. Så tror jeg du vinner turnéen. Ja, hold den. No pressure. Ok, nå... Har vi litt dårlig koordinasjon for brikkene her, men jeg liker ikke... Potensialet. Ja, har litt potensial her. Jeg har ikke så veldig lyst til å åpne opp her for løperne hans, selv om det er fristen å true hesten og sånn, så tror jeg ikke det er noe jeg tjener på, så jeg... ja, så er det mulig jeg må, rett og slett, men ikke akkurat nå. Hvis han tar den så går jeg dit, så håper jeg at det kan være ok. Tror ikke det, han kan bare ta den. Men da fikk vi i hvert fall blokkert her, og så er det bullet tross alt, så vi prøver å få til noe spill. Vi kan dit, det var litt kjedelig, men da kan vi gå dit, tar vi det feltet fra hesten, og så kan hende vi får litt spill med den fribonden, så går vi på, tenker jeg. Ta en sjakk. Ta en sjakk, ja, kan være mat. Nå har han åpnet opp voldsomt bak her. Synes det så veldig skummelt ut. Sånn, da vant vi den i hvert fall. Betryggende. Ja, men tid. Så... Oi, matt! Der var det matt, jeg gitt. Da klarte vi å snu det, men i bullet bare skape trusler. Få motstanderen til å tenke. Det er jo så mye lettere å gjøre noe gærent i bullet enn i vanlig sjakk, så... Det forsterkes egentlig. Nå har jeg fått litt selskap på toppen her. 24 minutter igjen. Jeg vet ikke om vi skal spille hele turneringen. Det vet jeg ikke. Det er nesten for dumt å gi seg nå når du er såpass på topp. Ja, jeg begynte jo å bli litt nervøs da, så jeg har ikke lyst til å... Nei. Nå møter vi han der gærningen igjen her, altså. Og så har jeg spilt feil i åpningen igjen. Ja, ja. Det er tydeligvis åpninger som jeg må se på fremover her. Men, det her ble ikke så ille likevel, faktisk. Legge litt press på denne, tenker jeg kan være lurt. Smart. Så spørs hva jeg skal ta med her, jeg tror jeg tar med dronningen. Ja, jeg vil jo egentlig ikke bytte disse. Håper han spiller videre. Ja, det gjorde han. Jeg tror egentlig ikke jeg hadde hatt noe bedre enn å bare gå tilbake, dessverre. Tidlig av og til, men nå kan jeg i hvert fall spille videre. Jeg står ikke supergodt, det må jeg bare innrømme. Henger den i hvert fall, kanskje med hesten. Henger litt B7. B7 henger det, altså der etterpå kanskje. Hvis han går dit, nei, han gikk ikke dit. Der, nei. Ingen gaffel der. Ingen gaffel der. Tårn B8, dame C7. Så henger hesten, og så henger det på D5. Du kan ta på D5. Ja, vi kan se om vi kan få gjort det nå også. Nei. Nå vil jeg gjerne bytte, for nå har jeg vunnet en bonde. Så da er vi litt mer åpen for å bytte, tenker jeg. Kommer seg helt G5. Nei. Nå passer det for samarbeidet. Ja, jeg er veldig dårlig i forhold til Joakim, så... At jeg sitter her er nok heller bare... Fryktelig forstyrrende? Ja, neida. At det er veldig behjelpelig. Nei, det synes jeg ikke. Kontrollchecker. Bra! Okay. Det gikk til slutt. Måtte kjøre på slutten. Skåret mot han nå. Skåret mot han nå tror jeg ganske bra, faktisk. Lundabok kommenterte inn i chatroomet på Leeches at du rocker. At jeg rocker, ja. Ja, nei, det er en måte å si det på. Jeg føler meg som en rockestjerne her. Backseat gamer, ja, det stemmer omtrent det. Backseat gamer, ja. Jeg har hørt backseat driver, men ikke backseat gamer. Jo da. Ja, jeg ville gjerne spille E5, men så jeg at den hang. Kunne jeg ikke det. Ja, det her ble litt planløst, altså. Nå er jeg opp her og kanskje tror en gaffel. Det gikk ikke. Prøv å
unngå det bruddet hans der med D5, tenker jeg. D5 hopper inn på C4. D5 inn her, ja. Veldig svak den der nå, men bra gå. All good. All good, forløpig. Det er ikke den så god heller, da. Nei, det er bra. Den henger, så ja, det er ikke sikkert vi er helt misfornøyde her. Nå kan vi også gå på. Gå på. Juveløs. Den kan ikke spille, dessverre. Skulle gjerne gjort det. Kanskje skal hoppe inn her. Ser litt teit ut, vi gjør det. Bytte en dronning. Og så tilbake igjen. Vinner vi tempo. Vinner vi en bonde. Kanskje mer. To, ser du sånn? Tre? Ja. Det ble jo helt fantastisk avkastning på... Ja, det var bra vangbøtte. Uff, spiller det to. Ja. Ok, så det her var jo ikke så verst, faktisk. Gå inn. Sånn. Ja, bra. Ikke alltid teknikken spiller på lag her. Sånn. Da er det bare å innkassere varene. Sånn. Bra. Da har jeg fått flammen igjen, da. Det er viktig for han som, eller hun, hen, fra Russland, som suser over bak her. Jeg har 80 poeng og flamme, da får man jo mer poeng, da. Hvordan går det med planen om spilling i Østland-serien? Må først lage toffarspill start i første, i fjerde div. Da sa jeg jo precis svaret på spørsmålet. Vi starter i første divisjonen, Alex. Det er vi veldig glad for. Så stiller vi med lag også i Vestland-serien, og der skal blant annet Lyn-Alex spille selv. For så vidt, hvis det er andre som ønsker å stille i serien, og som allerede er medlemmer av Offerspill, så er det bare å skrive en kjapp mail til oss, og hvor dere holder til, så skal vi prøve å få samlet noen lag andre steder også. Veldig bra. Vi er veldig behjelpelige med det, så hvis det er noen som ønsker å spille, så selvfølgelig, da skal ikke det være vanskelig. Så da får man reise litt, og se litt forskjellige deler av landet, eller... Sitt nærmåde i alle fall. Spill sitt sjakk. Ja, her på Østlandet får vi sett follow, men ja. Det blir bra det også. Ja. Ja, det er kjekt å spille med venner. Jeg synes det er noe av det jeg liker egentlig mest med seriesjakken, er at man samler en gjeng, og så er det alltid veldig kjekt. Her var det trangt. Her var det fryktelig trangt, men det går. Yes. Det gikk voldsomt bra også. Da vant vi en offiser på det. Mot russeren som kommer dundrende bakfra, så da håper vi at vi får stoppet rekken hans med seire. Eller hennes. Kan være en henne. Sannsynligvis ikke. Dessverre. Så synes du begynner å nevne den litt mange ganger. Ja. Jeg craver flere damer i sjakkmiljøet. På grunn av kjønnsbalansen selvfølgelig. Intet annet. Særlig ikke, sier jeg. Gaffel! Det gjorde det, men jeg foretrakk gaffelen. Kunne tatt den siden tidenes morgen her, der ja. Da gikk den til D1, og jeg spilte ufortrødent videre. Ja, det er ikke alt man får med seg i bullet. Skal nevnes, du... Dessverre. Du tror jeg går andre ting hver eneste gang da. Men da var flammen over. Deilig. Flammen på vedkommende var over der. 17 minutter igjen av turneringen. Jeg snakket om vi skulle ta en pause og spille litt blitz og sånn. Jeg tror bare vi kjører på med resten av bullet-turneringen, og så tar vi heller en egen blitz-stream. Blitz-stream hørtes voldsomt ut. Men vi tar en egen stream med blitz til uka, tenker jeg. Så får vi dekket begge deler. Det er bedre å ta din egen sesjon, tenker jeg, så får man gjort litt mer enn at det blir sånn oppstykket. Løper A3 var veldig irriterende, for da får ikke jeg flyttet hesten. Jeg vil jo rokere. Sånn, ja. Kunne gått til D3. Kunne gått til D3 og inn dit. Kunne gjort det. Spørsmålet er, nå skal jeg rokere? Ja. Ja. Sjelden så mye å lure på det. Sånn, nå må jeg få med den hesten i spill, for den er passiv som bare det. Tombe 6. Ja, løper C5. Nei. Ok, da får jeg kanskje byttet litt her. Ja, det her var ikke så veldig nøyaktig spilt, men vi får hvertfall... Ja, det er litt remi-aktig. Vi får... 2-3 veldig mørk, ja. Ja, vi får presset mot C3 her. Og så får vi kanskje spilt den. Nå ligger mye rating som jeg. Du kan spille nå.
Så han er jo en skikkelig... Skikkelig... Såkalt fisk. Fisk, ja. Mm. Er det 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 heter? Sånn? Yes. Nei. Ta da. Nei, nei. Ai, ai, ai. Ai, ai, ai. Nei, det var jo en smell. Da får vi bare kjempe på videre her, tenker jeg. Nå kan han ta det der, det gjorde han ikke. Sånn. Det er vel svært tapt dette. Nei. Jo. Det er nok det, dessverre. Oi. Da hadde han triks på slutten da. Han hadde dårlig tid da. Dessverre kjapp. Han var kjapp, dessverre. Han gikk på en smell der, og vi mistet litt rating og flammen som vi henger i. Det var ikke så veldig nødvendig å ta på det partiet der. Da var det ganske jevnt. Ja, burde det blitt remi. Ja, det var ganske jevnt, men små feil i bullet, det kan til og med bullet, så kan små feil ha mye å si, altså. Spesielt med lite tid. Nå møter vi den russiske gærningen igjen her. Får se om vi klarer å slå tilbake med en seier, det må vi nesten prøve på, altså. Russisk gærning. Ja. Ja, det vet jeg jo ikke da. Jeg skal jo ikke snakke for bastant om vår russiske venn her. Ja, nå er han den russiske gærningen. Eller henne. Gærninga. Jeg tror ikke gærning er skjønna. Ja, men du sa han. Ja, det er sant. Mm. om forladels. Spitt litt ambisjøst her, egentlig. Men det har heldigvis russeren også. Ja, nå henger det overalt her. Jeg må få med kongen. B4, er det gående? Nå henger den, og ned der. Så kan vi gå tilbake, og så henger det to bønder. Det var litt dumt, men da går vi opp her i hvert fall. Presse på disse, og den, potensielt. Ikke så lett. Nei, det er ikke trikk. Hvis vi kommer oss videre her, kanskje. Det rekker vi faktisk akkurat. Måtte faktisk dit. Da fikk vi utlignet materielt, B4, vi ønsker veldig gjerne at vår russiske venn skal begynne å presse på med tanke på... Aktiv konge, viktig slutspill. Veldig viktig slutspill. Det som er like viktig er å ikke gjøre noen dumme feil, så her må jeg bare ha tunga i rett munn, måtte jeg på å si. Hehe. Hva sa han? Da røyker den. Oi! Oi, den kunne jeg tatt. Nei! Det ble matt, gitt. Den russiske gærningen. Den russiske gærningen, ja. Det er helt riktig, den russiske FM, ja, akkurat. Nei, da kan det hende ledelsen begynner å skrumpe litt. Nå kommer ratingfavoritten dundrende bakfra. Det er også en russisk gærning. Nå kommer den ukrainske 9-åringen her. Det begynner virkelig å bli het. Skal vi se her. Og har du vennen til 3 poeng bak deg med flamme? Med flamme, ja. Flamme er en større fordel ofte enn 3 poeng. Doktoren. Skal vi se her, nå har vi fått en behagelig åpning i hvert fall. Og så har vi fått en strukturell fordel. Skal vi se om vi klarer å by på litt sprell her. Den var den veldig irriterende, den løperen der. Men den hjalp oss litt ved å sette hesten sin på B3. Da fikk vi rett og slett et trekk ekstra, og så ga vi litt materiell. Det var jo synd. Tårnsjakk, springer D2. Det var litt unødvendig. Nå spiller vi dårlig, eller jeg gjør kanskje det. Fortsatt muligheter her da, siden det er så lite tid, men det her skal nok godt gjøres å redde, tror jeg. Det tror jeg virkelig. Særlig nå, som vi gikk rett inn i en sånn binding. Det gikk ikke. Nå
Så det blir noen cheapos, alltid smart. Plutselig, så... Plutselig, vet du. Ja, det gjelder å fortsette å true ting. Det må man gjøre, ellers så... Ellers så blir det i hvert fall ikke noe. Ja. Det var jo flere måter å redde seg på der, selvfølgelig, men... Ja. Bare så irriterende som mulig. Så ja. Pre-moves. Fikk vi en remi i hvert fall, det var jo greit etter å ha spilt så hodeløst. Nå møter vi en... Ei, og da er du på andre plass! På andre plass, bak denne herren her. Ja, skal det godt gjøres å slå han her med svart, tror jeg, men vi prøver selvfølgelig. Som dere merker så er tiden ekstremt viktig faktor i bullet. Ja. Ett minutt på hele partiet, det er ikke mye tid, altså. Så Magnus sa i går, enten så bør du prøve å vinne på tid eller på brettet. Ja, sjelden. I hvert fall en av delene. Sjelden begge i går. Mm. Det er sjelden. Her har vi faktisk fått en ganske bra fordel, synes jeg. Litt usikker hva jeg skal gjøre med dette her borte her. Bytte den, kanskje. Ja, dette her går vel. Kos. Kunne tatt... Ja, selvfølgelig. Men det blir nok fortsatt ingen seier, dette her. Ok, han kunne bare tatt bonden, men... nå kan det hende det går. Ja. Eller ikke. Det skal vel egentlig være remi, men skal ikke prøve litt. Nei, ja, selv om han... Greit. Greit. Remi får være greit. Da var det ingen sjanser. Nei, det er ikke alltid. Noen ganger så ønsker man jo selvfølgelig svært gjerne å spille videre og vinne og så videre, men av og til så må man bare innse at remi er et ok resultat. Da har vi fått en liten... Gøy marketing-robot, er det det? Det er Asbjørns fakta-robot, som suser av gårde. Ja, ja, ja. Her har vi jo spilt litt passivt. Hva er det du har gjort her? Det her er hjemmesnekret. Ja, dette så... Men, ja. Hjemmesnekret er det i hvert fall. Uff, for meg. Om det er godt... E3 eller noe. Dette. Neida, her skal vi tviholde på materiellet. Ja, ja. Du klarer å holde deg sammen på et vis. På et vis, ja. pent er det ikke, men det kan ikke alltid være vakkert. Det kan ikke det, altså. Sjakk er skummelt. Sjakk er alltid skummelt, ja. Det var ikke så bra, men... Prøv å fange denne dronningen da. Mm. Hvis han bare flytter den ned igjen, så ja, nå fikk jeg til det da. Nå kan han ta med hesten og fortsatt sikkert skape litt kvalm, men... Tri lett å offisere av dama. Hm. Ja, det var ikke helt planen det, jeg må innrømme det. Han sier ofte at dama er verd 9 og en lett å offisere, altså hest og løper er verd 3. Helt riktig. 3 ganger 3, da burde det være balansert. Her fikk han riktig nok 2 og 1 tårn, ser det ut som. Okay. Men ja, det var såpass mange bønder i midten der at jeg var litt skeptisk. Men nå synes jeg det begynner å lysne. Ja, du har klart å krafse meg litt. Tiden er bra. Tiden er bra. Hold det gående. Ja. Ja, den kan jeg jo ikke ta da. Det var veldig dumt. Kan ta på 5. Ja, men da får han jo spilt... Jo, men... Ja. Neida, det var jo bedre selvfølgelig. Da fikk vi jo inn litt. Litt pragmatisk her. Ja,
Det gikk på et vis, men vi har fortsatt, ja, nå er vi helt likt der, 6 minutter igjen. Doktoren taper. Ser det ut som på brettet i hvert fall, vi kan følge med her, det er sånn top game. Men ja, nå ser det ut som det er over. Han vant på tid faktisk, det var dumt, nå møter vi han igjen. Ok. Jeg spiller nok en gang en av mine tvilsomme åpninger her. Bare traske ned igjen. Ja, nei... Hvor jeg hadde tenkt meg, ja. Hvor jeg hadde tenkt meg og hvor jeg havner, det er vanskelig å helt fatte av og til, altså, hva jeg egentlig har tenkt. Men ja, åpningen nok en gang, forbedringspotensialet. Jeg spiller mye sånn halvbra greier her. Spiller jeg fint bra, eller noe? Ja... Tror du hesten og C3? Ja, ja. Prøv å komme oss inn her, kanskje. Bryte opp her, kan det være aktuelt. Ikke noe lenger. Ja. Nå er jeg ganske fornøyd faktisk, hvis vi får byttet av alle tårnene her og sånn, for da henger den bonden på A5. Den ser kanskje ikke så viktig ut, men den ekstra bonde, det tar jeg gjerne, altså. Det gjør i hvert fall gode vinstsjanser i sluttspillet. Ja, definitivt. Så han har jo en fribonde her da, som kan være litt skummel. Det må jeg jo ta til etterretning, men har ingen... innbruddsfeltet som det heter her da, så kan jeg prøve å gå på her og skape en fribonde der borte, så det er mitt håp da. Oi. Nå har jeg fått en fribonde på denne flanken også, så nå må det jo nesten bli seier, tenker jeg. Det gikk fort på slutten, men det gikk. Da er vi likt med doktoren. Herlig. Da er det ett eller to partier igjen. Ja. Det er ikke mange partier vi rekker på 3 minutter. Og jeg har ikke turt å berserke her i den turneringen. Sjå. Nå har begge spilt en dårlig åpning. Dessverre. Det er en lag. Det hender. Begge to har spilt en suboptimal variant. Kanskje spesielt i bullet. Mye tvilsom åpning, ja. Ja, det er veldig fort gjort at det blir det. Her kom det jagu et lite offer, men jeg tror ikke det funket, for jeg kan jo slå med sjakk der. Jo, det funket jo som bare juling, det er gitt. Funket som bare juling. Oi, den henger også, ja. Nei, uff, dette her var jo bare å gi opp. Nei og nei. Nei og nei. Nei, da gikk det raskt dårlig. Det skjer av og til det. En feil i bullet, så kommer det plutselig partiet til. Men det må vi nesten godta når vi har spilt så mange partier. Det begynner å bli litt småsliten i hodet også. Det må jeg innom, altså. Litt sliten i pæra nå, men vi... De som ikke vet hvor vanskelig det er å spille bullet, så er det ufattelig vanskelig, og han sitter og kommenterer samtidig. Det er alle hun gjør for det. Ja, nei, det... Jo. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjorde dette her. For 2 løpere da, en åpen stilling, det er bra. Nå må jeg dessverre bytte vekk den ene, men la gå. Ok, ja. Må ta den. Så fikk vi rettet ut bondestrukturen. Det var fint. Så mye mer enn det har jeg ikke jublet for her. Men planen min nå er vel å få til noe sånt. Det får jeg til nå. Hvis han går dit, så... Ja, det gjorde han jo ikke, da. Uff, det var dårlig tid. Det var litt dårlig tid her, dessverre. Da kommer den. Da kommer den. Yes. Mm.
Ja, han spilte kjappere med Jan her dessverre, så da blir dette her vanskelig. Da ble det tap, dessverre. Da tror jeg det blir andre plass. Ikke si det. Ja, vi med mindre en eller annen vinner her da. Jeg tror i hvert fall jeg tar pause. Parents are closed. Da kommer det ingen nye resultater inn, okay. Så vet jeg vet. Så det blir andre plass etter en liten kort rokade på slutten. Men det får være greit. Nei, det blir tredje plass, ja. Akkurat, ja. Rakte akkurat. Det var jo synd. Ja, like mange poeng og alt. Hadde faktisk ganske bra score mot han der. Kjedelig han kommer først. Men prestasjon på 2743, det er greit. Doktoren hadde lavere prestasjon, men... Så dette med flamme og så videre da. Og Vetik på andre, høyest prestasjon. 2743 prestasjon, det er jo skyhøyt. Det får være greit. Det får være greit. Godt jobbet, takk, takk. Ja, det var close. Det var akkurat sånn som Magnus i går, nordmenn. På tampen, så det er Sverige-Norge i kveld, så vet du hvordan det kommer til å gå nå. Ja, antageligvis. Det kommer til å bli overtidsmål på en corner eller noe sånt imot, og så ryker hele driten. Ja, det tipper jeg blir tilfelle faktisk, at det blir et knepen tap. Men, morsomt å spille. Perska, ukrainske 9-åringen sier thank you for the games i Leeches-chatten, det må jeg bare si også. Takk for spillet. Mm-hmm. Takk for at folk har fulgt med, og så vil jeg igjen bare minne om nettsiden offerspill.com. Anbefaler å bare stikke innom der titt ofte for å se på sendingene våre som vi legger ut kontinuerlig. Eller, og følg oss på Twitter også, der legger vi ut masse. Ja, Twitter, Facebook, der er vi, særlig på Twitter. Hvis vi ikke har Twitter for eksempel, så kan de se feeden vår på siden der. Akkurat. Så må bare rulle ned. Særlig streamen til Magnus var populær i går, så den har vi lagt ut her i en egen sak. Anbefaler bare å følge med videre. Så har vi turnering til uka i Oslo. Tirsdag, torsdag, hurtigsjakk på tirsdag. Og lyn på torsdag over brett står det her markert. Så bare trykk inn her, og så kommer han direkte til påmeldingssiden hvis man ønsker å være med. Og så anbefaler vi også medlemmer å bare stikke innom hvis man har mulighet til det. Til å følge Seodos på Twitter. Flott. Nei, men jeg tror vi sier takk for i dag, jeg. Så da kommer vi til å dukke opp igjen til uka, tenker jeg. Ja. Med en ny stream. Og heia Norge. Heia Norge, så kommer vi til å skrive på Twitter og nettsidene når det blir stream og hvem som eventuelt gjør det. Så skal man ikke bli skuffet hvis ikke det er Magnus som sitter her. Det kommer ikke til å være tilfelle hver uke det. Men vi ser ifra hvis det blir tilfelle. Du er en god... Ja, en liten vikar. Supert, takk for nå folkens, så snakkes vi.